Derfor, men fordi Thor truet med å anmelde far for låvebrannen i fjor. Du må tro meg, Gunnar. Jeg er ikke interessert hverken i Thor eller gården hans. Jeg gjorde det på grunn av far. Jeg kan først fortelle deg dette nå, som Halvard har tilstått alt sammen. Du må tro meg, Gunnar. Det er bare deg jeg elsker. Kjære, kjære, jeg elsker du, Gunnar. Berit, jeg har... Nei! Hutt! Hun heter ikke Berit! Hun heter ikke Gerd, eller Petra, eller Annifrid, eller Frank Bjørn, eller Torstein, eller Anne-Sofie! Hun heter Heidi! Skjønner du det nå? Ja. En gang for alle så må du få det inn i skotten din! Ja da. Ok, følg med å begynne her. Du ser Heidi dypt inn i øynene, mens hun forklarer deg hva som har skjedd mellom henne, faren og Thor. Dette tror du på etter hvert. Til slutt blir du overbevist, ikke sant? Jo. Full av begjær beveger du deg bort til Heidi og sier... Heidi! Ja. Jeg skjønner alt nå, og jeg elsker deg. Det er klart. Så kysser du henne lenge og intenst, og bærer henne ut av bildet. Greit? Ja. Ok. Gjør klart en ny tagning! Kamera, går! Lyd, går! Høysommer 2, senest 7.11, 14. tagning. Og aksjon! Det var ikke derfor. Det var fordi Thor truet med å anmelde far for låvebrannen i fjor. Du må tro meg, Gunnar. Jeg er ikke interessert hverken i Thor eller gården hans. Jeg gjorde det på grunn av far. Jeg kan først fortelle deg dette nå, nå som Halvor har tilstått alt sammen. Nå tror du, Gunne. Det er bare deg jeg elsker. Kjære, kjære jeg elsker du, Gunne. Heidi. Nå forstår jeg. Av! Heidi! Heidi, jeg vet hva er dette for noe da? Ta denne av hodet mitt, det ble så mørkt her! Den tredje oksen som kommer inn, altså stanger Beate utenfor Viddelbroen. Lovebroen. Lovebroen, ja. Den er her. Våningshuset og driftsbygningen, den andre på den andre gården, nabogården. Det er som Ola. Han ligger der borte. Og da har vi hesten som skal komme og marsjere forbi der. Det heter ikke det, det heter Trave. Trave. Mm. Det og elgoder da, vi skal være i selve hålen når vi kommer inn i hovedhålen på gården. Sånn. Ja, vi retter i dag spøkelyset mot norsk spillefilmproduksjon etter den nye filmmeldingen er fremlagt. I øyeblikket er det nemlig bare én norsk spillefilm i produksjon. Det er norsk films Høysommer 2, en landbruksmusical fra Hedemarkstraktene. Og den er i regi av Matheus Sidevogn. Og Sidevogn, hvordan er det å lave norsk spillefilm nå etter at den nye filmmeldingen er fremlagt? Ja, det er klart at også for oss i Filmforbundet så er det meget, litt mye trangere tider. Og det er meget essensielt også for oss med en nytenkning. For eksempel da, i stedet for å betale leie dyre dommer for å filme på denne gården, så har vi valgt å drive gården selv. Aha. Mens vi filmer. For eksempel så drar da hele teamet ned til bygden, til Torvet der nede. Hver lørdag, og selger de produktene som vi har fått frem, produsert i løpet av uken. For eksempel da gullrøtter, kålrabi, rabarbra, tomater, agurker og de små skittende runde, hva heter de igjen? Poteter? Poteter, akkurat, ja. Ja. Og pengene vi får for dette, det bruker vi da til å finansiere filmen. Og vi synes dette absolutt er vekselbruk i beste forstand. Akkurat.
Johannes Kompostplassen, du spiller jo en av hovedrollene i Høysommer 2. Og vi har jo nettopp sett scenen mellom deg og Heidi inne på låven. Og hva skjer nå? Ja, det som skjer nå da, det er at jeg da pløyer dette jordet her borte ferdig. Så sprer jeg ut gjødsel på jordet der. Og mens det spirer og gror, så stikker jeg bort i skauen og stusser litt og kløver et par kubikk ved og stabler opp. Akkurat. Vi vet jo at dere nå driver gården mens dere filmer her, men vi tenkte kanskje mest på handlingen i filmen. Hva skjer der? Ja, det er det som skjer. At du pløyer og stabler ved og pløyer opp jorden og planter og opp i skogen der? Ja, det er det som skjer. Ja. Det blir kanskje en ganske lang scene? Jo, det ja, er noe sånn. Vi har tenkt å vise en scene til fra filmen. Du kunne kanskje foreslå en annen scene som, kanskje litt mer musikk i, siden det er en musical. Ja, en scene, jaha, da måtte det bli scenen der er undergangsstemning på gården da. Altså det som da har skjedd frem til da i filmen, det er at skogen den er brent helt ned. Og Heidi hun har latt seg voldta av Thor fordi hun tror at faren med vilje har svidd av loven for å få igjen grunnrenten på forsikringen også i år. I tillegg så har da alle sauene fått såkende pest. Kålen har fått rabis. Gaute, som vi har hørt om tidligere, han har gått og hengt seg. Og så har det da, for å få hele berget til å flytte over, har det regnet i 40 dager og 40 netter. Og nå er det så mye nedbør at slutter ikke å regne nå, så kommer hele gården staur til å forsvinne og bare forsvinne helt ut. Og det er akkurat der vi går inn, nemlig morgenen etter. Akkurat. Og med denne scenen så setter vi sluttstrek for I spøkelyset. Musikken I hele filmen komponert av Johannes Skorgan. Det morgengry, det kykkeliky, det soloppgang. Hvis det ikke regn på en bondegård, det mye rart som byfolk jeg forstår. På en bondegård kan du ikke vente trøstjerners komfort. Klokka fem på fem kommer hønsene frem. Klokka ti på sju når du melker ei ku, de harde kår. På en rødmaltekt en heilnorsk bondegård. Du kan holde for dersom fjøset og subsidiene består. Det det nydelig gøy. Har du plantet kål, har du satt deg et mål. På en bondegård kan du høste hvis du husker når du sår. På en bondegård finnes budeier som har sterke brune lår. Så uka slutt, og behovet akutt. For hver lørdagskveld det jenter og spill. Og en bondemann drikker sjelden, drikker meget sjelden vann. På en bondefest er han borte bra, men hjemme best med hest. Det lørdag natt, ut på tunet en katt. Månen lyser gul over lov og skjul, på en bondegård, det stillheten og bakrusen som rår. Nei! For en bondegård, det mot søndag, og en skjebne som hår. Det morgengry, det kykkeliky. Klokka fem på fem, mildre hensene frem. Klokka ti på sju, har du melket ei ku. Det hysje høy, det ikke så gøy. Klokka ti på ni, har du lyst til å ta fri. Men det selv løs, så din nabo bøs. Du gir unga ris, og blir bitt av en gris. Så får hesten fem, og du tar deg en mør. Da blir kona sur, og du går deg en tur. Det blir alltid kveld, og du sier til deg selv. På en bondegård det mye som din færreste forstår. Men en bondegård det ingenting allikevel som slår. Radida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 d